63 17 2 8-56 igjen. 29-4 8-52 igjen. 24-3 8-24 igjen. Grefsen, ja. Så har du Holbergs plass klokka 4. Det er 2-44. Ja. Han kan du bare ta kjøre ned til Ankertorv og si at han skal gå på 8-21 der. For da er jeg der mellom 4:10 og 4:15. Det er greit. Og så må du helt opp på Karjeven igjen. Ja. Klokka 4:50. Og han henter den nede på Strømsveien på bussholdeplassen der. Ja, 4:50. Det er 2:35. 2:35, ja. Og han skal til Grefsen. Til Grefsen, ja. Da er det ikke noe mer på deg. Nei vel, det er greit. Da behøver vi i hvert fall ikke noe pikett i morgen tidlig. Nei, for jeg tar den der på Kjellandsplass, ja. Ja, fint. Så lenge kan det gjøre det. For da tar jeg han sjakkspilleren. Og så er Astrid. Den beste tiden på dagen å kjøre, det er om kvelden og tidlig om morgenen. Tidligst jeg er oppe, det er 3:15. Da begynner jeg 4. Da er jeg ferdig 11. Den seneste jeg har begynner 18:30, da er jeg ferdig 2:02. Jeg har kjørt siden 43. Og jeg har, for å si, vært heldig. Og en viss prosent hel måned her. For det ene sekundet, han er litt uoppmerksom, da kan det skje. Og det går med lynets sats, for den kommer ut rundt hjørner og uten å... Ja, se seg for, bare kjøre på. Og dobbeltparkeringer og den slags, det er daglig. Det hindrer jo den øvrige trafikk. Det er så vidt det er... Det kaller det flypost imellom.
grunn som blir frakjørt, som kan påberope seg at den blir frakjørt. Hvis de tenker sånn, så er det dem selv som er sent ute. Og vi har tider å kjøre på, vi har ensyn å ta til de vi har i vogna. Det er våre passasjerer. Den som står ute er ikke passasjer. Men står vi på en vanlig holdeplass hvor det ikke er signallys, så tar vi dem gjerne med. Stort sett har jeg aldri hatt noe plunder med passasjeren. Det er den vrien selv, så får den igjen. Det gjelder vel overalt. En forutsetning for T-banen er drabantbyene, med deres store konsentrasjon av mennesker. Sikkerheten er sentral i T-baneanlegget. Overstiger et tog den tillatte hastigheten, får vognføreren automatisk signal om å bremse ned. Alle signalene ligger i skinnene og fanges opp av en antenne som ligger foran det første hjulsettet. Følger ikke togføreren opp signalet om å senke farten, bremser toget selv opp eller går i nødbrems. Hallo, det er Drøve Bakke på 603 som kaller. Kom. Ja, TL svarer. Tog 603, kom. Forbindelsen er bra. Kunne jeg få togvei inn i butten nord? Togvei til 603 inn i butten kommer. Fra trafikksentralen får togene innkodet en adresse, som sendes foran dem, og automatisk legger sporvekslene seg slik at toget kjører rett vei. Alle disse signalene som styrer T-banen kommer fra relérommet. Jar, tre ku kaller. Hvordan har belastningen vært der ute i dag? Jeg har vært mindre enn vanlig. Relérommet, trafikksentralen og overflatesentralen er hjertet i et nett av årer. Av blodårer i en kjempekropp. Byen. Hvor vi pumpes rundt og holder den i livet. Hvor vi pumpes rundt og holder byen i livet. Pumpes fram og tilbake og holder i livet en by. Forsøker å holde i livet en by. Forsøker å holde i livet en by som stoppes til og forgiftes.
men årenettet ligger der. Det er mange måter vi kan fortelle om dette årenettet på. Vi kan fortelle at vognene i Oslo til sammen kjører avstanden fram og tilbake til månen hver 14. dag. Men det viktigste, de er her hver dag. Og vi kan vise litt av det som holder alt i gang, som får hjertemuskelen til å slå. Hvem styrer hele dette apparatet? Hvem eier det? Hvem bestemmer? Oslo Sporveier eies av Oslo by. Av oss som bor i byen. Og vi må selv bestemme hvordan vi vil ha det. Jeg har hygget meg meget når jeg har kjørt på trikker og busser. Særlig hvis den da... Farter har et lite barn på fanget, da blir det gjerne smil omkring igjen. Fordi de vet ikke alltid som det blir hos menneskene. De, og særlig da med eldre og små barn. Da får man kontakte litt. Men det kan også være koselig om man reiser alene. Og hvis man ikke er redd for å snakke til folk, og så jeg kom i kontakt, i prat med veldig mange hyggelige, interessante mennesker. Så vi har nesten vært lei oss når turen har vært slutt, og det har hendt jeg har fått kontakter. Så vi har gitt hverandre telefonnummer og møttes på byen. Nå har jeg nok truffet en del eldre her på disse kanter som er skuffet over at det er lagt nye forskjellige ruter. Og de sier at det er blitt dårligere service for de som ikke har biler lengre på denne kanten da. Det tas jo ikke så mye hensyn til det enkelte mennesket lenger. Det blir det mindre og mindre av i grunn, ettersom nå tiden blir mer og mer stresset og flere får råd til å ha biler. De står der og oser ut i denne her trafikken bestandig. Og blir hørt det. Det skal mye til at det gjøres noe i din retning. Da måtte man gå i demonstrasjonstog, ja, hvis man skulle bli hørt i det. At det var litt bedre service.